Så vi fant oss en fjellsprekk som jeg tenkte skal være, fungere som en sånn ledelinje ut mot havet. Så har vi sola som forhåpentligvis noenlunde midt I den. Her var det glatt, sånn. Her om dagen så kom også noen ND-filter I posten. Så den kommer jeg til å prøve med etterpå. Skal vi se. Denne gangen så har jeg også et bindekort I kamera. Den som husker fra forrige film. Da har vi et som F9, ISO 100 og 1-800 I lukkertid. Kun for å få med skyer og kontraster der oppe. Resten blir da helt mørkt. Der har vi den. Og så skal vi ha med steiner og den biten der. Nå vi på samme ISO, samme blender, men vi har da 1-40. Det jo forskjellen mellom det lyse og det mørke her, så det veldig stort. Sånn. Sånn, nå skal vi prøve å komme oss opp her igjen. Så jeg tipper at dere får stå cirka der. Ok, wish me luck. Nei, men, du her ennå? Ja, ja. Det har seg sånn at jeg har fått noen ND-filter. Som jeg, skal vi se. Som jeg kjøpte på Amazon. Noen billig drit, egentlig. Som jeg tenkte var greit å ha til filminga. Men så kunne jeg prøve dem nå, for å se om de virker noe helt tatt. En som litt sånn morsom effekt jo... Jeg vet ikke om jeg skal lage en egen video på det, men jeg tenker, hvis du ser her sånn. Så skal jeg prøve å vri på den. Det mørker, så du får en fin sånn stjerne midt I bildet. Den jo veldig lekker. Den funker derfra og helt opp til det blir hvitt. Så noe funksjon har det uten at det blir fukt, men hva det for? Ja. Som du kan se, så det ikke alt som billig, eller du får det du betaler for da. Det vi skal... Det blir jo en sinnssyk flaring av dem også. Jeg vet ikke om du kan se det her nå, jeg kan legge det med... Nå, så ser du flaringa nede I venstre hjørnet, takkvis. Så jeg vet ikke om det noe jeg kommer til å fortsette å bruke til fotografering. Da fant vi en liten komposisjon til, som jeg tenkte å ta dere med på, så får vi se hvordan den ender opp I etterkant. Jeg prøver hele tiden å ha en slags ledelinje hvis jeg tar sånne typer landskapsbilder gjennom det bildet jeg skal ta. Men kan jo se det sånn, vi har en mindre dam. Som leder ned til neste, som leder ned til neste, og så har vi da havet videre bortover, og så har vi også en, hvis vi kan se her I vannet, så har vi også en slags ledelinje der, så jeg tenkte vi skulle få med den. Her også kan det hende at det blir en slags HDR-typ, ISO 100, F9, og vi vil ha med litt detaljer I den himmelen. Noe der. Og igjen da, så kan det bli en HDR, for da ser vi at den forgrunnen her sånn, men det blir alt for mørk. Mens vi har da greie detaljer I skyen her oppe. Den første da, det en 1/8 sekund, F9, ISO 100. Og da har jeg på 2 sekunder selvutløser, nei det ikke, det må jeg sette på. Der. Og så vil jeg ha en til for å få med da fjellet som du ser kommer til å komme fram litt her nå. Og da ender vi på 1/15 sekund. Samme F, samme blender og samme ISO.
Då kommer den rätt efter det här sån när jag har blendat dem sammen I Adobe Lightroom. Varsågod. Tide og dytte inn I bilen og det så kleint å drive og preke til det kameraet her når det andre folk I nærheten så, takk for at du var med enda en gang ut husk å sjekke ut mine andre videoer hvis du ikke har sett dem lik gjerne den videoen her og abonner hvis du vil ha enda mer slike videoer Så sier vi takk for nå, og ses neste gang.